Takk, president. Voldtekt når en person blir tvunget til sex mot sin vilje. En voldtekt ikke bare et overgrep mot kroppen, det også et overgrep mot sjelen. Voldtekt medfører store etterreaksjoner, og ofte retter offeret bebreidelsene mot seg selv. Dessverre bærer noen kvinner på den smertefulle hemmeligheten i årevis, og forsøker å glemme overgrepet i håp om at man kan legge det bak seg. Internasjonale undersøkelser konkluderer samstemmende i at voldtekt en sterkt traumatiserende hendelse. En undersøkelse av kvinner i voldtektsmottak viste at to uker etter voldtekten oppfylte hele 72% kriteriene for diagnosen akutt stressforstyrrelse, ASD, kjennetegnet ved uvirkelighetsfølelse, gjenopplevelse, tilbaketrekning og økt vaktsomhet. 27 andre kvinner ble undersøkt 3 måneder etter overgrepet. 56% av disse oppfylte kriteriene for diagnosen posttraumatisk stress, PTSD, og hele 33% manglet bare ett symptom for å få diagnosen. 2 store amerikanske studier har sett på forekomsten av posttraumatisk stress og hvilke traumer som oftest fører til utviklingen av denne lidelsen. Man fant at blant så vel menn som kvinner var voldtekt den traumatiske opplevelsen som oftest førte til utviklingen av posttraumatisk stress. 32% av de som hadde eller hadde hatt posttraumatisk stress i løpet av deres liv, hadde vært utsatt for en fullbyrdet voldtekt. Ytterligere 31% av de som hadde eller hadde hatt posttraumatisk stress i løpet av deres liv, hadde vært utsatt for andre seksuelle overgrep. Undersøkelsene jeg viser til, laget av forskerne Elklit, Magnusdottir og Knudsen, samt Barlow, Clinical Handbook of Psychological Disorders, publisert i 2008. Når jeg bruker tid innledningsvis til å beskrive voldtekt som den alvorlige integritetskrenkelsen som den representerer, det ikke fordi det politisk uenighet om å beskrive problemet, men å minne oss selv om at voldskriminalitet ikke en sak blant mange, men et samfunnsonde som må bekjempes for i det hele tatt å kunne si at vi lever i et godt og trygt samfunn. Vi får aldri utryddet kriminalitet fullt ut, og heller ikke voldtekter. Men vi må spørre oss om vi gjør nok, og om det vi gjør virker. En sammenligning med andre skandinaviske hovedsteder gir oss et grunnlag for å mene noe om det. Ifølge NRK viser nye tall fra politidistriktene i de 2 nabolandene våre at de 48 overfallsvoldtektene i Oslo hittil i år sender byen til topps, sammenlignet med København og Stockholm. Folketallet tatt i betraktning har Oslo 7,9 anmeldte voldtekter per 10 000 innbyggere, mens Stockholm ligger 20% lavere, og København 60% lavere. Nå kan dette variere litt fra år til år, men over en 10-årsperiode har antallet anmeldte voldtekter i Oslo økt med over 84%. Bare de siste 3 årene har økningen vært på over 20%, mens trenden i våre 2 nabohovedsteder fallende. I dag ble vi møtt med morgennyheter som fortalte om problemer med gjengvoldtekter. Jeg tror vi alle enige om at voldtekt må bekjempes på bred front. Forebyggende arbeid, arbeid i skolen, innsats overfor nyankomne asylsøkere, arbeidsinnvandrere, det at vi opplyser våre byrom, at noen går natteravn, noen eksempler på hvordan man også mobiliserer det sivile samfunn. Men det ikke det som tema for denne interpellasjonen. Det dreier seg om en utvikling av overfallsvoldtekter i Oslo politidistrikt, som etter min skjønn og mange andres har kommet ut av kontroll. Min utfordring til statsråden handler om hennes ansvarsområde. Hvordan kan hun som leder for landets justissektor bidra? Og grunnen til at jeg understreker at det statsrådens ansvarsområde vi skal diskutere i dag, at hennes forgjenger hadde en tendens til å trekke inn alle andre tiltak enn den han selv hadde ansvar for når vi diskuterte dette. Vi har nå, etter mitt skjønn, behov for følgende beskjed fra landets justisminister. En justisminister som sier: jeg har ansvaret for kriminalitetsbekjempelsen i Norge, og ja, det nytter å gjøre en innsats. La meg antyde noen løsninger.
Polititjenestemenn og -kvinner i Oslo gjør en god jobb, gitt de rammebetingelsene de er underlagt. Det er ikke deres skyld at de er underbemannet. Det er ikke deres skyld at man har halvert antall utepatruljerende konstabler og politimannskaper med halvparten siden 1987. Så vet vi at erfaringsmessig så utøves 80% av kriminaliteten av 20% gjengangere som er lovbrytere, og som også har overtrådt rettsnormer på andre områder. Derfor har jeg tro på at det går an å også ha en målrettet innsats for å bekjempe voldtekter. Og vi må være villige til å gå inn på et deltema som kanskje ikke alltid er politisk korrekt, og av og til utnyttes av politiske sidehensyn. Nemlig det faktum at gjerningspersoner med ikke-norsk bakgrunn står for 65% av voldtektene, og således er sterkt overrepresentert i statistikken. Rask hjemsendelse av personer uten lovlig opphold er viktig også i denne sammenheng. Voldtektsutvalget leverte sin innstilling i januar 2008, og regjeringen skulle hatt mer enn tilstrekkelig tid til å overveie de tiltakene som der ble anbefalt som nokså treffsikre. Jeg ser av avisen at statsrådene har tatt til orde for en handlingsplan, men vi har jo allerede fremmet, mitt parti Høyre, en rekke konkrete forslag til handling. Jeg vil nevne noen. Frivillig politi, sivile gis egnet opplæring og fungerer som en form for forsterket vektertjeneste, en avhjelping av manglende politikraft i en overgangsperiode. Bedre bruk av sivilt ansatte i politiet vil frigjøre mannskap til politioppgaver og synlig tilstedeværelse. Tiltak for å beholde seniorene i politiet og lengre arbeid gir mer politikraft og bedre muligheter for kunnskapsoverføring internt i organisasjonen. Bedre second opinion til DNA-analyser. For tiden er det en lang rekke sporprøver som det ikke finnes DNA-materiale på. Disse bør sendes til ny analyse ved et annet laboratorium. Høyre ønsker at denne virksomheten skal konkurranseutsettes for å sikre best mulig kvalitet til lavest mulig pris. Og bruk av anerkjente private laboratorier akkreditert av Rettsmedisinsk institutt, som kan gi svar i løpet av dager, 3 til 5 dager, der de offentlige bruker måneder, og hvor det har vært ventetid opp til 6 måneder. Dette er jo også avgjørende for at man får den kvaliteten på etterforskningen som gjør det mulig å iretteføre og dermed oppklare og straffeforfølge flere overgrep og få straffet flere gjerningsmenn. Jeg ser frem til den etterfølgende debatt. Takk.